Vanligvis så setter man, i hvert fall i starten, så setter man kanskje 1 milliliter med Restylane eller Juvederm. Mange synes nok at det er litt lite, men det er ofte lurt å begynne litt forsiktig. Og det er også veldig viktig at man ikke overbehandler, at man gir folk unaturlige store lepper.